Petter vinner også den nest siste etappen, og ligger nå 19 sekunder foran franske Lobé. Det går bra. Stabilt. Kontrollert. Ikke noe problem. Før han setter ut på karrierens aller siste etappe, får både bilen og Petter litt omsorg. Vet du hva? Jeg er faktisk skikkelig emosjonell, ja. Jeg begynner å grine når du kom inn, ja. Ja, men jeg er ikke der ennå. Jeg er fortsatt i modus. Du, og... du er bra. Du er i killemodus. Men... Pernille er glad i meg. Det er liksom følelsen. Hey, guys! Det er bare noe å ha med kjøredressen. I would like the whole tent if you can come out and share a little bit when these boys set off to their... Last? Yeah, I don't even want to say it. I will start crying, but you know what I mean. Skikkelig... Ja, jeg er mer emosjonell enn jeg trodde. Siste server. Åh. Det kjennes. Det gjør det. Men, ja. Det går bra. Jeg ringte til han sønnen din i går. Ja, gjorde du? Jeg skjønte han var litt lei seg. Ja, han var lei seg. Nei, jeg bare kjører på, jeg. Det er ikke noe mer enn det. Bedre enn i går. Men jeg er fortsatt ikke happy da, men det er bedre enn i går. Det blir spennende å hoppe. Ja, da tar det nå. Så. Dette er så spennende, så jeg har jo kvalm. Petters nærmeste konkurrenter har allerede gått i mål på den siste etappen. Ledelsen er fortsatt 19 sekunder. Og hvis han kjører helt feilfritt nå, krysser han målstreken som vinner i sitt aller siste løp noensinne. Innrammingen kunne ikke vært bedre. I de samme løypene Petter og Phil ble verdensmestre i 2003, vinner de nå på nytt, og avslutter dermed en 30 år lang karriere på best mulig vis. Oh.
Petter Solberg, congratulations, winner of WRC2, your last event. Absolutely crazy, absolutely crazy. Han vinner en VM-runde i 2019. Ja. Det er helt rått. Fy faen. Hey, kom inn for han avslutning. Han vinner jo hele dritten. Helt rått. Grattis. Herregud, det er så... rørende, men så kul at man får avslutte med en vinst, da. Å, herregud. Det er skitkult.